I've arrived in Tromsø, which is a city far up north in Norway. I'm here because I'm going to visit Tonya and her children. Tonya is the mother of four young children. When her oldest one started school, the excitement over a new chapter in his life soon turned into a battle. He was struggling with the process of learning how to read. Som mamma å se at sønnen din begynte på skolen. Og plages. Da det tøft. Hun veldig flink I matte, og det hadde han vært flink med tall siden han var, ja, kunne begynne å telle, egentlig. Men det var fortsatt vanskelig å hjelpe han og motivere han på lesing. Og han satt med bordet og bare, åh, jeg kan ingenting, jeg får ikke til. Og han veldig følsom også, så at for han var det. Det var mye tårer til å begynne med. Som mamma. Så det ble frustrerende selvfølgelig at man ikke strekker til, ikke kanskje selv mestrer det. Og de jo fire stykker som skal ses. Skal holde fokus på alt, i tillegg til å prøve å være der for han. Når du selv kjenner at du har lyst til å begynne å gråte fordi at ungen din har holdt på å miste motivasjon, har ingen glede I det han skal gjøre og ingen mestringsfølelse, så da var det begynt å tenke alternativt. Du valgte å prøve et digitalt nytt verktøy, en ny metode. Hvordan liksom, var det for han når han fikk lov å spille for å lære å lese? Det da å finne noe som hjelper til å ja, gi han mestringsfølelsen tilbake. Og det var stor forskjell, fordi at han da skjønte det etter hvert. Altså han kjente igjen ordene. Så vis meg litt hvordan det spiller. Ja, synes jeg kan klare det. Prøvde at det har kommet to ord hvert en gang. Se! Og da... Hva er det dere gjør for noe I Poio? Lære bokstaven. Ja? Hvorfor det da? Fordi at jeg synes at det morsomt. Ja. Nå går det som bare er. Han er... Sånn som nå leser han. Vi skal jo lese lammene. Men han setter I gang selv først. Og så hører han når alt har roet seg ned med de andre. Hvordan synes du det å lese nå da? Ja. Bra? Jeg synes det fantastisk. Wow! De gangene jeg alene med dem, så tilbyr han seg å lese bok på kvelden. Så leser han til brødrene. Jeg har en gang. Lesegleden kom, tror jeg.